Det tøffe til å være rare siluetter. Ja. Hvis dette skal være det kongen frykter, så frykter han oss. Ja. Men vi skal jo redde ham. Bare glem det. Jeg trenger ikke allerede. Så hva er det du skjuler? Hvis dere virkelig ville vite det, hadde det vært mye greier enn vanlig. Ja. Da du dukket opp i natt, ble jeg redd som aldri før. Jeg trodde ikke du ville komme for å såre meg. Men du hånet meg og lo da jeg trodde du forstod, men se min venn. Nå skal jeg reise meg igjen, og jeg... Jeg var redd, det nok sant, men alle kan vel ønske seg å gjemme seg iblant. Og hvis jeg røper hemmeligheten av min frykt og all min skrøk, vil du lytte? Eller vil du løpe vekk? Dere treffer oss, er ikke lite frykt. Men herre, vi her for å hjelpe. Sangen får meg til å føle at vi har vært for strenge. Men den fenger! Kanskje vi skal begynne å høre etter nå? Nei, jeg prøver å analysere meg selv her! Det er nok for høyt! Jeg var redd. For hvis jeg sa hva som skremte meg i natt, vil dere bare le?